Ja, da er det tirsdag 19. april. Og det som lå an til å bli litt kald, dyster april, sånn som i fjor, da, blei så mye bedre. Det blei bare ei uke med vinter og dårlig vær, da, og nå er jo mest av snøen i lavlandet borte, da. Det er noen flekker her og der. Jeg er på vei til Herresdalen. Der er det nok noe snø på nordøstsida av Mesjåspiken, da. Det er vel mest der i skyggen av fjellet, da. Jeg håper det ikke er så galt. Litt lenger innover så er det vel bart, tenker jeg. Litt mer opp i høyden, da. Herresdalen ligger jo litt over 200 meter, hvis jeg husker rett. Der kan det også være snø innover, da. Jeg får bare traske på snø, da. Jeg har fjellsko. Jeg har et ekstra skopar også. For det kan risikere å bli våt når jeg krysser elva der. Der er det en del myr. Det er litt sånn Det er fjellsko det òg, men det er litt sånn lettere joggesko. Jeg tror jeg skal spare dem til jeg kommer ned i lavlandet igjen, da. Om de så blir våt, fjellskoene, så bør jeg bruke dem på snøen, da. Det er et stykke, altså. Jeg tror det er ca. 12,5 km hit. Så det blir jo 2,5 mil, da. Det er veldig fint, da. Det er 15 grader i skyggen og sikkert 20 i sola. Helt blå himmel. Så vidt du ser noe sånn mønster fra noen godværsskyer oppå himmelen her. Drønn fra fossefall i nærheten. Og fuglekvitter. Og det er grønne knopper på trærne overalt. Og sånn tidlig vårblomst. Jeg har sett litt hvitveis også allerede. Det er ikke så mye av det ennå. Det har det derre gule gullbost, eller hva det heter. Ja da. Det er vassverket nå, altså. Da får jeg traske innover litt snø. Ta noen bilder. Jeg tenkte jeg skal bare legge til naturlydene som jeg tar opp. Og ikke ta for mange bilder. Selektivt utvalg som viser veien jeg går. Og litt av utsiktsplasser, da. Det er jo verdt å Eller så er bildet mest beint rett framover. Ja. Jeg har 10 kg sekk, da. Jeg har med godt klesskifte, og det blir litt kaldere på kvelden, da. Siden klokka er over 4 nå, så blir det litt utpå kvelden før jeg mens jeg går tilbake, da. Så det er greit å ha nytt klesskift. Jeg tror ikke det blir noe bad akkurat i Herresdalen. Det kan hende is på vannet, og det er litt i høyden, så. Jeg får vaska meg litt likevel, da. Få av svetten og nye klær og en tannpuss. Jeg har med bare lite grann eple og appelsin, da. Jeg har spist litt av det før jeg gikk og da. Jeg faster egentlig, men når det går så langt som det her, så må jeg i hvert fall ha med noe, da. Frukt. Og vann med sitron i. Renskende. Ja da. Så jeg tenkte å Så lenge det er fint og varmt nå, så tenkte jeg å gå lange turer nesten hver dag, da. Samtidig som jeg faster, så kommer til å gå ned noen kilo og komme i form til strandsesongen. Ja. Ta et skippertak, altså. Ja, nei, jeg får gå videre og traske litt snø og våtmark.
litt store spor i snøen her. Jeg vet ikke om du ser det så tydelig her. Jeg lurer på hva slags dyr det er, liksom. Det er ikke hjort eller rådyr det her, da. De har mer sånn klover, tenker jeg. Det er noe annet. Det er ikke stort nok til å være bjørn, i hvert fall. Det kan være sånn streifebjørn. Neida, jeg tror det er lite av det, heldigvis. Her er det en del snø, ja, i skyggesiden. Men... Det går det, altså. Det går bokstavlig talt bra. Fuglene som kommuniserer med hverandre. Sunger og er glad, for det er fint vær. Våren endelig kommer. Ja, vi pleier å tro at de synger fordi de er glad. Noen ganger så er det tilfelle. Andre ganger er det noe annet på gang. Naturens egen musikk og naturens egen kunst, det er vakrest av alt. Ja, for trasker vi her oppover mot fjellet, etc. Her er hakkespetten. En kvart hjort som spratt opp i hevene her. Og en del store fjærkre som flakser opp da. Jeg tror nok de skjønner akkurat hva det er de hører. Ymse folk utenfor her. Det liker de ikke, vet du. Folkstig. Det er ikke helt uten grunn det, nei. Det kommer i fred da. Men det vet ikke dem. Det er fint å bært oppover her nå. Rundetur. Hvis ikke jeg har vært det trasig. Jeg håper at det ikke er så mye innover mot Herrestaden, den halvandre kilometer. Den engelske mila der. Vi får nå se. Henover der om en tre kvarter maks time. Klokka nærmer seg seks. Det er lyst til 10, så ja. Det skal nok gå det. Jeg tror nå jeg går om vatten tilbake da, for at å gå over all norsk snøen igjen, det frister ikke så mye, altså. Det holder med en gang da. Prøver ikke å oppsøke vinteren igjen, men jeg må regne med å finne inn på skyggesiden og litt opp i høyden da. Her var litt verre da. Det er i hvert fall 20 centimeter. Eller en og sånn, kanskje. Myk, våt snø. Oh my god! Der var jeg 40, altså.
Ja, jeg kan ikke stoppe meg altså, når det kommer så langt. Det er ikke så mye bedre å gå tilbake heller. Men en ting er sikkert. Jeg tar ikke samme veien tilbake. Det blir ned mot vatten, altså. Og tilbake til vassverket der. Det er noe mindre snø der, tenker jeg. Og så vil jeg Ulset og Gjengset hjem da. Dette det blir nærmere 3 mil. Det er bra trim. Og fin naturopplevelse. Aller beste. Det er jo ikke noe å se i verden det fin her. Så jeg får håpe at videoen min får masse visninger. Dere vil lage en engelsk versjon også av filmen her og gårsdagens film som jeg har sett sammen. En sånn vlog da. Wilderness vlog. Må lage litt for mine utenlandske tilskuere. Det er jo en del subscribere fra utlandet. Mange som har sagt at det er alt for mye på norsk. Det er jo sant det. Men jeg slutter jo ikke med norske videoer eller da. Det er noe som bare passer så bra på norsk, liksom. Selv om nordmenn skjønner engelsk, da, så er det greit å ta kanskje mest på norsk. Noe på engelsk. Jeg har jo noen spillelister som er bare på engelsk. Onkel Willy, for eksempel. Det er bare engelsk. Ja, ja. Det er lettest å prate norsk, Lella. Selv om jeg prater vel relativt flytende engelsk med litt norsk aksent da. Det hører jeg ikke så mye av selv, men det andre som nevner at jeg har litt aksent, men jeg tror jeg kanskje har litt mindre enn jeg har før da. Det er lett å prate så mye. Ja, nei, nå får jeg nok med å trå bortover her altså. Jeg må skifte sko etter hvert. Jeg ante meg at det var mye snøsjø. Det er litt mer enn jeg trodde. Oppå her da. Skyggesiden. Nå er det 1,5 kilometer cirka inn dit da. Det er litt nedkjørt her da. Litt bedre å gå. Det er helt søkkvått på skoene altså. Jeg tror nok jeg skal bare ta noen bilder inne på dalen. Og så får jeg heller vende tilbake i mai. Når det ikke er noe mer snø og og enda varmere da. For å ta en senlunch ved, eller middag ved benken da. Nå vil jeg komme litt ned i lavlandet, altså, for hvis jeg skifter klær, så må jeg tråkke snø tilbake, så blir jeg ganske svett. Altså. Få på seg rene tørre klær, da stiger moralen, vet du. Nå blir jeg lengre vei tilbake, men lettere likevel da. Vi har vatten da. Jeg tror kanskje det er 3 kilometer lenger. Og klokka nærmest 7, så blir det i hvert fall 10:30 før jeg kommer tilbake. Så det er lang tur. Jeg regner med at det kommer til å bli minst 7 timer da. Litt lengre når det er en del snø, vet du. Ja, ja. Jeg er jo i Herrestaden da. Selv om jeg ikke er helt innerst inni. Jeg skal gå litt i den til nå og ta noen bilder, altså, for det blir med det, altså. Det er tidlig på sesongen ennå, tydeligvis.
Vel, når det såpass bart, da, så går det et stykke vi her, da. Vi får se hvor langt inn det kommer, da. Det ikke så verst likevel. Ja, jeg har funnet et bra benkbord her, da. Der alle matene har hatt. Spist litt eppersinn før jeg begynte å stige oppover mot fjellet. Nå er det litt vind her, så det blir litt dårlig kameralyd, da. Skal jeg spise det eppersinnet her, og så tar jeg eplet opp på hemmen, altså. Så har jeg vel litt drops, da. Hjelper det, da. Galskap går på så lang tid når den faste. Litt frukt, det hjelper. Ja, ja. Madness is the path to glory. Må trådte å være litt ekstrem. Neida. For trappene er litt gradvis. Da. Spise litt salat og litt frukt og sånn. Og så, så kan man holde opp det også da, etter hvert. Men tilvenner kroppen spiser stadig lettere og mindre. Du får med litt mer mat ut på kvelden da, og mye mer protein da, da. Og mindre karbohydrater da. Prøv i hvert fall når den er litt mer rolig. Men det skal godt gjøre at man legger på seg av det likevel da. Når man har forbrent 4-5 tusen kalorier, regner jeg med at jeg kommer til å gjøre i dag altså. Jeg har forbrent over 3000 kalorier allerede, og jeg er ikke halvveis engang. Ja, ja, jeg får... Kose meg med appelsin. Påskestemning på fjellet. Rett etter påske. Ja da. Det var så varmt til nær at jeg tog av med genseren allerede på Grimstad. Før den ble svettet. Så tog av med den våte t-skjorten og har på med genseren i stedet. Så har jeg klesskift til da. Jeg har t-skjorte til, og labba, og genser, og ulltrøye, og ikke måte på. Det blir litt kaldere utover da. Nå er det skyggesiden da, så det er litt kaldt her også. Det kan kanskje være 10 grader da, eller nesten det. Om t-skjorte er alt du har da, så er det bedre å ta den av, så det fryser mye mer med våt t-skjorte enn... Med bare overkropp, altså. Det har jeg lært. Det erfarer meg nå. Når jeg er ute på tur, da. Det var helt gjennomvått nå, altså. Og det er skoene også. Det skifter ikke før jeg kommer litt ned i høgget her, da. Det ser ganske bart og fint ut, da. Det er ikke noe spesielt fint å sitte ved det langbordet nå, da. Siden det er såpass med snø, da. Men jeg går bort her og tar noen bilder og litt film. Så skal jeg ta en liten pause her igjen. Og unne med en priskjeft. Og så er det å traske vi her da. Og så er det vel ikke så veldig langt nedover før det blir bare bakka der. Sola tar litt da. Men sola tar relativt sent da. På dagen nedover mot vatten der da. Men vi får se da. Vi får ta litt pausa på veien. Så tursesongen, den vårlige tursesongen, eller tursesongen for sommerhalvåret, er virkelig sparket i gang med naturen her, altså. Ja, ja. Det er så rart med det. Hold med selv i selskapen ved å skravle inn i kamera. Lage engelsk versjon og så det ene. Derfor har jeg ikke tatt med noen øretelefoner med musikk, da, for at det blir litt for sysselsatt med filmprosjektet da, til å høre på musikken og høre på fuglesangen. Da. Ja, ja. Jeg får holdt kjeft sånn at denne filmen her ikke blir for lang. Noen filmer som har en tendens til å bli litt for lang, det kvier sånn langt liksom, folk gidder ikke å begynne å se på den en gang hvis den er
over 40 minutter kanskje, eller over halvtimen. En halvtime, jeg regner med at det blir noe filmen her. Ja, nei, vi får ta noe bilde innover mot Herrestaden, selv om det ligger på skyggesiden nå. Jeg regner med om et par uker nå, litt ut i mai, vi ser snøen her borte, altså. Og isen også. Nei, nå blåser det litt for mye her. Se innover vakre Herrestaden. Ja, da jeg straks fremme. Nå har jeg brukt ganske nøyaktig 4,5 timer da, hit. Det mye på grunn av snøen da. Det raskeste noensinne har gått var 2 timer og 40 minutter cirka, noen år siden. Og sommeren så er det mye lettere da. Vi ikke har så mye opppakning. Sykler går jo veldig mye fortere da. Ja, ja. Det er fint her da. Selv om det er mest kaldt og hvitt. Ikke så veldig kaldt da, men snøen smelter jo overalt nå. Det er litt skygge nå. Klokka er 7:15 så. Må regne med det. Ja, ta noen bilder til da, så blir jeg ikke lenge her da. Så er det såpass sent da. Så lang vei tilbake. Vakre, hvite Herrestaden, hvor det fortsatt er litt vinter. Kamera blinker på rødt nå når jeg filmer. Det er plenty batteri på når jeg tar bildet, men tåler jeg ikke å filme, altså. Det er relativt lavt batteritid på det kameraet. Tatt med powerbank da, så skal jeg lade litt bort på banken hvor jeg satt nå. Så har litt på hjemturen da. Det blir ikke så mye filming da, men det blir noen bilder. Det er mulig å legge til en sang da på tampen. Så blir den vel da kanskje akkurat passe lang med filmen her. Turen er veldig mye lengre enn filmen da. Det blir kort versjon. Ja, ja, det er sånn det er det. Det er masse sunne hasehemmer først å komme inn hit også, da. Jeg sitter nå en liten stund, og jeg må ha noen minutter ved bankbordet her, da. Bare være ball med en priskjeft, og ta med litt vann, og ta livet med ro. Her er en av de fineste plassene i bygda. En kulturarv og en nasjonalskatt. Dette er alltid fint å vende tilbake til. Glad for å få en ny vår. Ny sommersesong etter en lang, tøff, kald, mørk vinter. Våren har jo vært stort sett bra da. Bortsett fra 2 uker da. Tampen av mars og begynnelsen av april. Nå er det fint. Det er meldt fint fremover.
så langt varslet viser, til 27. april. Det er mulig å bli bra hele måneden, altså. Det dropper temperaturen litt ned, da. Fra nå så er det sånn 13, 14, 15, og så dropper den ned mot 9, 8 eller noe sånt, kanskje. Hvis jeg husker rett, og det blir en liten kald periode på tampen av april, begynnelsen av mai kanskje, men jeg tror ikke det blir noe sånn fullkommen vinter som vi har hatt ganske nylig, nei. Når det har vært en sånn voldsom kuldeperiode, så tror jeg det har gjort for oss, men man vet jo aldri. Litt kjølig, ja, mot... Men langtidsprognosene viser at det skal bli stadig varmere utover mai, altså da. For jeg håper det stemmer. Nå snittstemperaturen for april har jo ikke vært så lav som den lå an til å bli, da. Det er tross alt bedre enn i fjor, hvis det er noen som husker hvordan det var i fjor. Ja, snøen lå jo helt til slutten av april, og nå er den jo borte litt over midten. Borte i lavlandet, ja. Jeg trekker litt opp i høyden her nå. 208 meter, tror jeg, hvis jeg husker riktig. Vannet her, da. Så må man regne med at det er litt is og snø, da. Nå skal jeg haste meg tilbake, for at det er kald og våt på føtteren. Så greit å få skiftet det ned i lyet her, da. Ja. Så jeg tror jeg blir med det for denne turen. Så tar jeg noen bilder og legger til noen musikk, da, så får det være en fin outro. Det blir mange fine turer fremover. Det blir litt mer oppe i høyden etter hvert som snøen smelter. Så får vi se da. Jeg kommer til å dra sånn halvveis til fjells en del fremover da. Sånn Kvisviksetra, Grimstadsetra, Terjåsvatne, sånne plasser. Kanskje gå en tur rundt Åsund. Mange lange turer, litt pause innimellom. Lite trening med vekte, ta bare noen push-ups og sit-ups. Nå er jeg på slankeren her, altså. Ja, når jeg spiser så lite og går så mye som det her, så jeg er glad for at jeg har pumpet litt jern, da, sånn at jeg har litt å gå på. Jeg har litt å tære på, da. Men det er man bare helt nødt til å kjøre på litt hardt og faste litt, og det kan ikke være sånn evig slankekur. Livet skal ikke være en evig slankekur. Nei, ikke snakk om så veldig mye jeg trenger å ta av, da, men... Det er bare litt av... Det er bare fint pusten, vet du. Ja. Nei, man må bli form for strandsesongen. Det er ikke akkurat det her nå. Det er ikke noen strandsesong oppe i fjellet nå, nei. Det er stillhet og fred og ro. Godt å ta en pause fra the mainstream, masse media. Fra krigen i Ukraina, fra pandemien, som aldri går over, liksom. En pause ute i naturen er rekreasjon for kropp og sjel. Man finner litt tilbake til seg selv, altså. Det blir bare bedre og bedre fremover nå, da. Varmere og mindre snø, og selv her da, og på toppen av fjellet. Om en måned nå så tror jeg snøen har gitt seg på fjellet også, bortsett fra de høyeste toppene, og i skyggesiden. Ja, jeg får traske med raske standhaftige skritt tilbake og ta noen bilder. Og så skal jeg skifte klærne litt ned i lya. Så får jeg spise godt når jeg kommer hjem. Det blir her kyllingsalat da, relativt mager. Fin med proteinrik mat. Nå har jeg legget veldig mye i kosthold nå. Det er
65% også, for å komme seg I form, så kostholdet betyr så mye. Så treninga og god søvn, da. Ja, ja. Det, søvn kanskje det aller viktigste, men det en sammenheng, da. Så har jeg bra kosthold og trimmer akkurat passe, og det litt lettere å få sove av og ligge på en god madrass, da. Og at det relativt stille og mørkt der du sover. Og akkurat passe temperatur. Så får man prosessere ferdig alt man ser på nyheteren I god tid før man legger seg, da. Så får man sove I salig blund. Skal få sove godt I natt, tror jeg, etter naturen her, da. Ja, ja, vi får se sånn. Så avslutter jeg med noen bilder fra hjemreisen og litt passende musikk. Så ses vi I neste film om ikke så lenge. For å kose dere med våren.